alltid drømt om å spille i utlandet, og å spille på A-landslaget har alltid vært en stor drøm. Jeg har veldig mange gode minner med fotballen, men jeg husker en av mine første turneringer utenfor Norge, da, med Gjelleråsen. Da var jeg rundt 11 år, og da husker jeg at jeg avgjorde finalen, da. Og det synes jeg var veldig stort. Og når jeg tenker tilbake på det, så var den gleden så stor at det kunne like gjerne vært Champions League-finalen. Min vanskeligste motspiller, det har ikke noe spesielt navn egentlig, men alle gode bekker. Jeg synes jo alle på Lillestrøm er veldig gode medspillere selvfølgelig, men jeg synes også å spille med Lene synes jeg virker veldig bra. Jeg begynte med at jeg spilte en del friminutter og sånn på skolen, og så følte jeg at det var veldig gøy og noe jeg mestret, så da ble det sånn at jeg begynte å spille. Ja, jeg har to søstre, Mia som spiller for Linderud Grei, første divisjon, og en lillesøster som heter Jasmin som spiller for Gjelleråsen. Favorittlaget er Barcelona og Lillestrøm Kvinner da. Jeg tror sesongen blir veldig spennende, og som i fjor så tror jeg at Stabøk blir kanskje tøffeste motstand. For min del så har sesongoppkjøringen vært bra, trent godt både i klubb og på skolen. Og for laget synes jeg det har vært bra trøkk på treninger og ja, bra engasjement. Jeg føler at Kolbotn kanskje kommer til å gjøre det bra, det høres jo sånn. Jeg kommer til å følge med, og jeg tror kanskje at Norge klarer topp 5. Håper det.